Da må du være klar. Ja, men skjønner du ikke det at det kan gjøre senere på året da? Der jobber en ganske travel bedrift. Ja, men det... Stå der og glise det. Det tre sommermåneder, ja, det ikke juli. Ja, det er det at det tre sommermåneder. Ja, nettopp. Ja, så setter du ikke, jeg vet det da. Ja, men da, nå skal vi bygge da. Du kan glemme det der forløpig, så skal vi se hva som skjer fremover. Ja, ja. Ja, ikke å glise! Skal PC-en bare stå opp? Jeg kan stå der, jeg kan spille kort, og jeg kan holde på å rille ikke meg med PC-spillet. Globetrotter, har du det? Ja, selvfølgelig kan jeg det! Internett, ja, og så da glemmer det der nå frem til post! Jeg synes det er synd! Ja, det er synd, men sånn blir det! Jeg synes det er veldig synd! Ja, men det blir sånn! Hvorfor skal vi utsette det så lenge?